Tippeligaen nærmer seg altfor fort slutten, og nå på søndag skal Molde fotballklubb spille sin siste hjemmekamp på Aker stadion mot Viking. I dagens MFK-studio får vi høre hvordan Viking-trener Kjell Jonevret har opplevd årets sesong. Viking-spiller André Danielsen forteller hvem han mener er kampens favoritt, og vi får vite hvordan det står til med Fredrik Gulbrandsen. I studio har vi besøk av Mohamed Elionussi og Ole Gunnar Solskjær. Velkommen til MFK-studio. Jeg er litt over en uke i sjefstolen, Ole Gunnar. Hvordan har siste uka vært? Det har opplevd mye allerede, synes jeg. Det har vært veldig kjekk uke da. Det, med to seire og to så viktige kamper som vi har hatt. Det lover godt for fremtiden selvfølgelig. Og mottagelsen har vært god? Ja, den har vært helt super den, så det, det er godt. Og det, men det er selvfølgelig det er jo spillerne som fortjener den, den mottagelsen. Det er dem som får resultatene. Vi i manesjen, vi prøver å legge til rette for at de skal spille godt. Vi. Og du har rukket og satt deg inn i spillegruppa og fått god oversikt? Ja, jeg kjente jo de fleste fra før da. Det var en gutt som jeg var litt interessert i før jeg for, og som er kommet nå da. Så nå har jeg blitt litt kjent med en del nye, og Moe er en av dem som jeg ikke jobbet med før, så det blir kjekt fremover. Ser bra ut. Skåret to mål på to kamper, det kan ikke klage da, så lenge jeg har vært der. Ja, Fredrik Gulbrandsen, han var jo en av dem som du rakk å hente før du for sist. Ja. Men han har jo vært skadet store deler av sesongen nå. Fredrik har vært... hele sesongen faktisk. Ja, men han har vært på trening hver dag når jeg har vært der, så han er en av dem som er nesten tellet som frisk. Så det er ikke lenge før vi ser han på banen, tenker jeg. Vi er nødt til å ta litt med ro, vi må skynde oss langsomt, men for det... Vi så med Josh, det slo seg opp igjen en skade. Men det var planlagt ganske lenge i forveien. Så du vet aldri hva som er riktig tidspunkt. Fredrik ser veldig bra ut, så vi håper på å få se på banen før sesongen er ferdig. Da. Ja, Fredrik Gulbrandsen har måttet ha sett tippeligakampene fra sidelinja denne sesongen. Men nå nærmer han seg sakte, men sikkert spiller klar. Ja, sesongen i tippeligaen nærmer seg slutten, og du har tilbrakt den på sidelinja. Hvordan har det vært? Nei, det er klart det har vært kjedelig det å sitte og se på. Men nå nærmer det seg slutten på skadeperioden, så det er deilig at det snart er over. Ja, hvordan går opptreninga? Nei, det har egentlig gått veldig bra. Det er klart det har jo tatt lang tid, da, men det visste jeg jo fra starten av også. Det har gått veldig fint. Nå er jeg tilbake i full trening og trener egentlig hver dag og prøver å komme meg så bra i form som mulig, så kanskje jeg får vært med på noen få kamper i år, men hovedmålet er vel egentlig å bygge styrken frem til neste år. Ja, når tror du at man kan forvente å se det så smått på banen igjen? Nei, altså jeg har sagt egentlig mye forskjellig da, gjennom perioden nå, så først så var det egentlig Celtic borte nå, men det blir nok litt for tidlig. Men så kommer det en treningskamp mot Sogndal, jeg tror det er 18. november. Og da har jeg egentlig blitt enig om at jeg skal prøve meg litt da. Og hvis det går fint, så regner jeg med at jeg kan være med i diskusjonen mot i hvert fall en tropp ut sesongen. Og du har sikkert gjort deg litt tanker om hvilke forventninger du har neste år. Hva tenker du? Ja, nei, klart det har vært motivasjonen min hele veien, det å komme i form til neste år. Klart at vi har ambisjoner om å ta igjen Rosenborg igjen og vinne seriegull neste år, så det har vært en stor motivasjon. Ja, det er to kamper igjen i tippeligaen. Mm. Hvor høyt på tabellen kan Molde komme? Vi kan jo fortsatt bli nummer fire, selv om de to målene Odd skåret på slutten av kampen mot Sandefjord snudd litt opp ned på akkurat det. Men vi får bare konsentrere oss om å spille to gode kamper i serien. Bruk dem så godt som mulig, for vi har tre kamper i Europa som på papiret ser viktigere ut. Men som sagt, de er jeg ikke redd for. Guttene her, de presterer når det er storkamper. Vi mot Viking. Jeg har enda ikke vunnet en kamp som Molde-trener mot Viking, så det får vi gjøre noe med. Det ligger det mye motivasjon i. Det gjør det, i hvert fall for meg. Og i spillegruppa? Ja da, vi er veldig revansjesugne. Vi har nå spilt to ganger mot dem i år og tatt begge gangene. Veldig surt. Spesielt den cupen. Så vi er veldig revansjesugne og har lyst til å slå dem.
Ja, med tanke på tabellen, har Molde fortsatt mye igjen å spille for? Ja da. Vi ønsker å vinne hver kamp vi spiller, og det er ikke noen grunn til at vi ikke skal gjøre det nå de siste kampene som er igjen. Så vi ønsker å gjøre det best mulig for oss selv og klubben, ikke minst. Kjell Jonevrett har all grunn til å være fornøyd med årets tippeligasesong. Hittil ligger de på femteplass, og med litt flaks og litt poeng, så kan de ta medalje. Kan du si litt hvordan du har opplevd årets sesong for Viking til nå? Det har vært ganske mye positivt. Lite treg start på sesongen kanskje, men efter det sen så har det jo vært... Vi har varit med bland de här 4-5 topplagen hela tiden. Vi har legat och sniffat på medaljer och Europaspel och varit med. Vi fick en semifinal i kuppen, vilket också var många, många år sedan. Då. Så att, nej, det har väl varit väldigt positivt och vi har i alla fall visat att vi är på gang. Vi är på gang mot att hamna där vi så småningom vill bli. Ett topplag i tippeligan och vara med och slåss varje år. Har en liten bit kvar att gå kanske, men vi är på gång. Hvordan vil de fire første plassene være etter en sesong? Jo, det har jeg ikke en aning om. Du vet, jeg er fotbolltrener, jeg er ingen spåmann som Benny alltid sa, så det har jeg ingen aning om. Men det er vel helt klart at Rosenborg vinner i alle fall, og sen ser Strømsgodset veldig bra ut. Og sen får man vel se om Stabæk og Odd og Vida, det er jo det først og fremst. Skulle kunne være Vålerengen også, men jeg tror ikke det. Så vi får se litt, men det blir spennende. Hvem er det som har mest å revansjere i kampen på Aker stadion? Ja, det er jo definitivt Molde. Hela deres sesong i år har jo vært en skuffelse, forutom at de har gjort det veldig bra i Europacup-spillet. Og der har de jo vist fin form på spillet på slutet her. Men det er klart at Molde med den stallen og med de ressursene som de har, hadde nog räknat med, og precis som alle andre hadde räknat med, at de skulle ligge betydligt högre på tabellen. Men samtidigt så ballen är rund. Vi får se. Det är klart att Molde säkert är lite favorit i den kampen. Men vi ska göra vad vi kan. Hur ser kampbilden ut på söndag på Aker stadion? Det får man se. Det vet jag inte riktigt. Men det brukar bli ganska öppna. Molde vill ju spela och föra kamperna. Och de är goa när de har bollen också. Så att det kommer säkert bli ganska mycket Molde-boll. Det gäller att vi försvarar oss väl och tar vara på de möjligheter vi får. Men jag tror att det kan bli en ganska öppen och trevlig kamp. Molde har inte så mycket att förlora. Liksom, utan de kommer nog gå ut och köra. Och sen gäller det att vi klarar av att stå emot bara. Hvordan vil du si at Viking er å spille mot? Nei, de har hentet noen angrepsspillere som er litt vanskelig å håndtere. Og så har de også hatt stabilitet i år. De har vært gode i alle kampene de har spilt. De har vært fryktelig effektive fremover. Og har en spillestil som er vanskelig å møte. For de har innsats overalt på banen, og det kan være vanskelig å bryte ned. Men det skal vi nå klare mot dem på søndag. Ja, hvordan ser du for deg at kampen blir? Ja, nei, Moe har gjort det hjemmeleksa si, han. Vi er nødt til å bryte ned et godt organisert lag, og så er vi nødt til å være oppmerksom på angrepsspillere, som han jo nevnte i sted, som har vært veldig effektiv, vanskelig å spille mot. De har en makthar som ser ut som han er kommet i skikkelig god form igjen, så vi får sørge for at vi... stille ned han litt. Han er på sitt beste, en fantastisk god fotballspiller, som jeg hadde gleden av å være trener for i noen sesonger her, og det var vi tenkte på fremtiden, vi tenkte på litt yngre spillere. Maktar har gjort en flott karriere i Viking, så vi får sørge for at han ikke husker den hjemkomsten her så veldig godt. Og her husker man godt de to kampene som nå har vært spilt i 2015. Ja, spillerne her har allerede sagt det selv at vi vil ha revansje. Vi vil vise oss fra bedre side, selv om det har vært jevne kamper det også. Seriekampen er kanskje en kamp hvor de føler at de burde vunne. Cupkampen var litt annerledes, men allikevel. Så det er to jevne lag, og det kommer til å bli avgjort på hvem som er best på dagen og møter opp på dagen. Og Molde har tenkt å møte opp. Ja da, altså, jeg får nå opp det. Vi er på hjemme. Det er siste seriekamp på hjemme i år, og vi har engasjert publikum nå de siste uka. Vi har hatt Ålesund, vi har hatt Celtic. Det har vært fantastisk stemning på tribunen, og en av suksessfaktorene er jo det at folk møter opp og hjelper oss, og så skal spillerne underholde dem. Det er jeg sikker på at de gjør. Og det er jo den siste hjemmekampen i Tippeligaen
Det er det. For Molde. Ja, ja. Neste kamp mot Fenerbahçe blir veldig kaldt. Så må kom nå og se på guttene. Gjerne begge. Ja. Så, men det var fantastisk stemning, spesielt på Celtic-kampen. Hvor mye bidrar publikum, Moi? Nei, det er som Ole-Gunnar sier, det er veldig viktig for oss. De bidrar veldig mye, og det hjelper oss også ut på banen. Vi får ekstra energi som vi trenger ut på der, for å løpe de ekstra meterne. Så jeg håper at de fortsatt vet når vi spiller, og møter opp og støtter oss som de har gjort i hele år. André Danielsen debuterte i Tippeligaen for Viking allerede i 2003. I årets Tippeligasesong har han starta hver eneste kamp uten å bli bytta ut, og vi har snakka med han før søndagens kamp. Er Viking favoritter mot Molde på søndag? Nei, vi er vel ikke favoritter, det er vi ikke. Hva slags kvaliteter har Viking som tilsier at dere skal vinne nå på søndag? Vi har masse gode kvaliteter, det har vi. Men det gjelder jo å få de ut i den kampen der. Og med litt flaks og litt dyktighet, så er jeg sikker på at vi kan ta 3 poeng der oppe. Hva er Molde sin styrke? Molde? I år har det jo vært veldig variert i prestasjonene sine. Men nå i det siste så har de fått en ny trener inn. Og de har vært veldig gode i Europa. Og et veldig pasningsorientert lag med masse gode offensive spillere, så vi får nok litt å henge i der på søndag. Hvor tror du Viking vil ende opp på tabellen i slutten av sesongen? Jeg håper jo og drømmer om en tredjeplass, men hvis vi hadde klart å komme til en fjerdeplass, så tror jeg vi skulle vært veldig fornøyd. Ja, det er ikke tvil om at André Danielsen og resten av vikingspillerne er i form, men de er ikke alene om det. Neida, vi er i god form vi også. Vi kommer inn i en gruppe som har spillerglede, de sprudler. Vi har spillere som gjør noe ekstra, blant annet han som sitter her, som det er fantastisk artig å se på og være trener for. Og det skal han få lov til å slippe løs ut på banen. Publikum vil se det, jeg vil se. De vil gjøre det, og nå er vi i form, de skårer mål, så vi gleder oss. Og man ser jo at enkeltprestasjonene er enorm til tider, spesielt i Celtic-kampen. Ja da, og det er alle meterne vi sprang, og alle den innsatsen vi la ned for hverandre som lag. De har satt standarden selv, og det er så kjekt. At det er ikke vi trenerne som sier at de kan gjøre det, de har visst at de kan gjøre det. Så da er det bare til å gjøre det en gang til, og en gang, hver eneste gang de er ute på banen. Ja, du gleder deg til kamp? Ja, det gleder meg veldig. Det er, man ser som regel skytteproduktet med mål og assist og sånne ting, men alle gutta legger ned mange meter og jobber hardt for hverandre. Det er det som ligger i grunnen hver gang, og det er derfor vi også har gjort det bra, spesielt i Europa. Så det skal vi fortsette med, og spesielt på søndag mot Viking. Hvordan vil du si at sesongen hittil har vært for din egen del? Nei, det har vært litt varierende, kanskje. Sammen med egentlig alle oss. Vi har vært greit til tider, og så har det vært litt dårlig enkelte perioder. Men jeg prøver som regel å gjøre mitt beste hver kamp, og så får vi se. Men jeg skal prøve å skåre et mål mot Viking også, og så hjelpe laget med å vinne kampen. Det har vært noen fantastiske kamper nå i det siste. Ja, det har vært bra det siste. Har virkelig funnet flyten igjen, og det er godt selvfølgelig for både meg og selvtilliten min, og så hjelper det også med laget. Så jeg prøver å gå til kamp og jobbe hardt for laget defensivt først, og så kommer det som regel defensivt etter hvert. Så får vi se på søndag om det blir mål der også. Hvem er det som er favoritten? Når du er på hjemmebane, så tar du kanskje imot favorittstempelet, men Viking har vært gode dem også, så vi vet at vi kommer til å spille mot et lag som gjør det vanskelig for oss. Vi skal prøve å gjøre det vanskelig for dem, og så, som sagt, i tippeligaen så er små marginer som avgjør de fleste kampene. Men vi har vært stabilt gode i det siste. De slo Mjøndalen før jeg kom inn, som var en kamp hvor de malet på og malet på og malet på og var tålmodig og fikk belønninger i andre omgang. Og det er ikke sikkert at kampen er avgjort i første omgang på søndag. Vi skal stå på til godt 90 pluss.
Ja, det er altså årets siste hjemmekamp i Tippeligaen for Molde fotballklubb. En svært viktig kamp for å kunne klatre på tabellen. Kanskje er det også siste hjemmekampen i Tippeligaen for Daniel Berg Hestad. Vi håper du møter opp og støtter laget når Molde møter Viking på Aker stadion førstkommende søndag kl. 18. Hjertelig velkommen.